Statsrådens svar var langt på vei beroligende. For Høyre er altså den oppfatning at forslaget om generell studiekompetanse for yrkesfag ikke løser noen problemer, men snarere bidrar til å skape nye. Om interpellantens mål er å gjøre yrkesfagene mer attraktive, så er hans virkemiddel å helgardere med studiekompetanse ikke veien å gå. For det kan bare bety at fellesfagene må sikres større plass dersom yrkesfagelevene skal bli reelt studieforberedt. Det er gledelig at interpellanten har så stor tro på Kunnskapsløftet. Det har Høyre også. Men det er jo verdt å minne om at faktum er at de første 6-åringene som startet med Kunnskapsløftet, ikke går ut av grunnskolen for i 2016, altså om 4 år. Og da får vi håpe at mange flere elever har det nødvendige kunnskap og ferdighetsnivået som skal til for at gjennomføringsgraden i videregående opplæring skal bli en helt annen enn i dag. Det er allment kjent at vi har et frafallsproblem også i høyere utdanning. Fra universitets- og høyskolesektoren så advares det og uttrykkes bekymring over at mange av dagens studenter som kommer fra studiespesialiserende programmer, ikke har den nødvendige faglige ballasten for å gjennomføre høyere utdanning. Når det er situasjonen, så er jo forslaget fra Arbeiderpartiet og LO om generell studiekompetanse både overraskende og uklokt. Om man ikke har tenkt å vektlegge teorifagene mer, så vil det jo være unfair overfor fagbrevskandidatene å utstyre dem med generell studiekompetanse når det ikke vil gi dem tilstrekkelig grunnlag for å kunne mestre høyere utdanning. Men la meg slå det fast. Høyre vil at personer med fagbrev skal ha en livslang rett om man senere ønsker å bygge på for å oppnå studiekompetanse. Vi vil at realkompetansevurdering må gjøres lettere tilgjengelig, og Høyre vil ha enda flere Y-veier inn i høyere utdanning. Fra bedriftsledere så hører vi jo at de aller beste ingeniørene i dag i Norge, det er de som har tatt fagbrev og har arbeidserfaring i faget før de tar ingeniørutdanningen sin. Det må vi lære av, og det prøver vi vel egentlig å lære av også nå med nye forslag om å lage Y-veier inn i helsefagene. Jeg har hatt inntrykk av at det har vært tverrpolitisk enighet om å styrke yrkesfagene. Men med dagens interpellasjon så skaper Arbeiderpartiet full forvirring. I stedet for å styrke og rendyrke yrkesfagene på fagenes egne premisser, så snakker i realiteten representanten Truls Wickholm yrkesfagene ned. Det er ikke å verdsette yrkesfagene. Hvorfor er det et poeng å utstyre yrkesfagelevene med studiekompetanse om fagbrev var målet? Høyre konstaterer at forslaget fra Arbeiderpartiet og LO om å gi yrkesfagene studiekompetanseinnretning også er på klar kollisjonskurs med meldinger fra arbeidslivet om behov for å gi lærefagene mer plass og å yrkesrette teorien i fellesfagene enda mer. Mange har gitt uttrykk for bekymring for tilgangen på faglært arbeidskraft. Det har også kunnskapsministeren gjort ved en rekke anledninger. Da er det merkelig at det nå lanseres forslag som kan bidra til å forverre den situasjonen. Om mange unge opptar plasser på yrkesfag for deretter å gå til høyere utdanning, kan vi jo få betydelig mangel på viktig nøkkelkompetanse av faglært arbeidskraft. En sånn utvikling vil Høyre advare sterkt mot. Fra Høyre på nyåret lanserte sitt yrkesfagløft har vi foreslått en rekke tiltak for å høyne yrkesfagenes status og gjøre fagene innholdsmessig bedre tilpasset det arbeidslivet lærekandidaten skal ut i, fordi yrkesfagelevene selv mener det er viktig, og for at arbeidsgiverne ber om det. God rådgivning er viktig, men tilgang på nok læreplasser er helt avgjørende for at elever skal føle trygghet for at når man søker på yrkesfag, så skal man også ha mulighet til å fullføre til fagbrev. Det tok uakseptabelt lang tid å få samfunnskontrakten på plass. Høyre etterlyser nå konkrete tiltak som opptrapping av lærlingetilskuddet for å stimulere til flere læreplasser både i privat og offentlig sektor, og fortsatt har staten en lang vei å gå. Høyre vil ha tidligere formidling av læreplasser, sånn at elever ved skolestart vet om de får læreplass eller ei. Vi må unngå at yrkesfagelever som er motivert til å ta fagbrev, tvinges over på påbygging til studiespesialisering. I stedet for å gjøre yrkesfagelevene utrygge på sitt utdanningsvalg, sånn som interpellanten gjør, så må vi holde fast ved at fagbrev har en egenverdi og er en sluttkompetanse samfunnet så absolutt trenger. Høyre vil derfor utfordre regjeringen til å la yrkesfag være yrkesfag og satse på tiltak for å opprettholde høy faglig standard innenfor akademia. Det tilsier at forslaget om generell studiekompetanse for yrkesfag skrinlegges her og nå.